Hei, jeg heter Kjell Otto. Jeg tenkte jeg skulle vise deg noe i dag. To lopper. Du vet hva en loppe er? Det er sånn som vi kjøper på loppemarked. Loppe, det er sånn som man setter vekk. Noe som folk ikke syns de vil ha lenger. Sånn er det med oss mennesker. Vi kan av og til føle oss litt tilsidesatt. Men Gud, han elsker ethvert menneske. Her har du den ene loppen. Dette er en sofa, ganske stor. Solgt. Det er noen som vil ha den. Du skal også få se en liten loppis som jeg skal vise deg. Nå befinner vi oss på loppemarkedet. Her har jeg vært og jeg har kjøpt en ting. Og jeg skal vise deg den. Her står jeg med den andre loppen. Dette er kruset. Jeg bestemte meg for å kjøpe et krus. Hva skal du med det der, var det en som sa til meg. Han mente visst at det var ikke noe å ha, eller kjøpe noe litt flottere. Men han kjente ikke tankene mine. For han tenkte ikke på det jeg tenkte, for jeg tenkte at jeg liker jo så godt kakao. Det drikker jeg nesten hver dag. Et ypperlig krus til kakao, men det var en ting til, for når jeg så dette kruset, så jeg det sto et årstall her. Men det er jo fødselsåret til min datter, tenkte jeg. Den vil jeg ha. Så tok jeg og kjøpte kruset. Omtrent hver dag sitter jeg med dette i hånden og drikker av det. Dette kruset som ingen ville ha, det ville jeg ha. Og dette synes jeg taler veldig til oss. Slik er det med Gud. Slik er Gud. Livet består i å bli kjent med hvem Gud er. Bli kjent med hans hjerte. Det som ingen andre vil ha, det vil Gud ha. For Gud er du og jeg helt umistelig. Om alle andre ignorerer deg, om du blir såret eller mishandlet, hva det nå enn skulle være, det er en som ikke vil miste deg. Han vil ha deg. Han har betalt den høyeste pris for deg. Han har gitt sin elskede sønn for deg, Jesus. Han vil holde deg, slik som jeg holder denne koppen hver eneste dag. Det er et veldig alvor, og det er den største glede å få lov å ta imot Jesus. Og det er mitt ønske for deg, at du skal få lov til å bli kjent med han. Du kan si, kjære Jesus, jeg vil være din. Jeg er en synder. På samme måte som denne koppen må vaskes hver dag, så trenger jeg å bli vasket i ditt blod, Jesus, som du ga for meg på Golgata, på korset der. Jeg vil være din, Jesus. Her er jeg. Og når du sier det til han, da hører han det. Uansett om du ikke føler noen ting, så har han hørt det. Og da tilhører du han. Lykke til, min venn. Takk for at du ville høre på meg.